Ja, når jeg startet skjermopptak, og nå skulle jeg plassere musa på midten, og så skulle jeg åpne en nettleser, men nå jukser jeg litt. Gjør jeg sånn. Og så finner jeg en del av, og så skriver jeg inn pikselbaserte, sånn, og så skulle jeg finne bilder. Og dette skulle jeg da ta bilder av, da bruker jeg dette enkle utklippsverktøyet der, sånn, og så markerer jeg det, sånn, Ctrl-C, sånn, og så skulle jeg åpne et Word-dokument, og her skulle jeg lime inn, Ctrl-V, sånn, og så videre, så skulle jeg angre på den saken der, og da får jeg ta Ctrl-Z, sånn, og så stopper jeg opptaket.